Vi skal se på en trinnvis gjennomgang for hvordan man kan designe sånne Butterworth-filtre. Og det første vi må gjøre, det er å bestemme filterorden N. For det er jo tilbake igjen til den tabell 15.1, at vi må vite hvilken filterorden vi skal ha. Og læreboka, etter mye om og men, byr på en formel. Der vi, den sier minus 0,05, og så er det AS, det er altså den gain i stoppbåndet. Og den laveste gainen, og det tallet skal være i desibel. Så hvis du har minus 20 desibel for eksempel, så er det minus 20 som skal være det tallet der. Og så er det logaritmen, tialogaritmen, til den høyeste frekvensen delt på den laveste frekvensen. Så hvis det her da hadde vært et høypassfilter, så er det den høyeste frekvensen delt på den laveste frekvensen. Det blir jo da motsatt passbånd og stoppbånd. Så det er den formelen vi skal bruke for å finne filterorden. Det tallet n vil jo da være ikke et heltall. Og da må vi runde av oppover til nærmeste heltall. Så det vi kunne egentlig tatt med her. Rund av opp til nærmeste heltall. Og når det er gjort, så bør du tegne kretsen og føre på komponentnavn. Og da tar du utgangspunkt i de to kretsene her. Og hvis det for eksempel finner at du må ha et fjerdeordensfilter, da må du ha to sånne filtre som det her kaskadekobler etter hverandre. Treordens, ja da tar du et sånt filter som det her, og så kobler du et vanlig RC-filter etterpå. Vet ikke om jeg husker det fra forrige uke, men det var noe sånt. Veldig slurvete tegner, men fort og greit skal det jo gå. Og så for partallsorden så er det bare den typen her. Og for oddetallorden så er det denne typen her etterfulgt av et sånt filter som var igjen fra forrige uke. Og så da må vi tegne den kretsen og føre på komponentnavn. Det tredje vi skal gjøre, det er å bruke polynomene i tabell 15.1 til å finne verdiene for et aktuelt prototypefilter. Og et prototypefilter, da er R 1 ohm, og knekkfrekvensen omega C, det blir 1 radian per sekund. Og så må vi bruke den tabellen til å finne disse C-ene. Og det er da i den transferfunksjonen her som vi presenterte i forrige film. Dette er for et lavpassfilter, dette er transferfunksjon for et høypassfilter. De ble presentert i forrige film. Og så setter vi da at R er 1 ohm. Da setter vi 1 ohm for den, og den vil jo da forsvinne. Så dette blir hvordan transferfunksjonen blir når alle R-ene er 1 ohm. For høypass, der var det jo de to kondensatorene som var like. Der er jo disse to som er like, så da er det den vi setter til 1 farad. Og det gjør at kondensatorene forsvinner fra funksjonen, og vi står igjen med det her som et høypass. Så da, det gjelder jo da kun for et prototypefilter, men vi skal se veldig snart, vi skal skalere opp dette prototypefilteret. Så da bruker vi det her sammen med det som vi da finner i tabell 15.1, til å finne verdiene på C1 og C2, og for høypassen del, for R1 og R2. Og nå vet vi verdien for prototypefilteret for alle våre tre komponenter, de to like R-ene og de to forskjellige C-ene for høypass, de to like C-ene og de to forskjellige R-ene. Det fjerde vi skal gjøre, det er å skalere, sånn som vi nevnte forrige uke, og som vi tok opp igjen i første filmen i dag. Og det var å skalere filterne i henhold til ønsket skaleringsfaktor. Og da er det disse to formlene her for lavpassfiltret, og så er det de to formlene her hvis vi har et høypassfilter. Og så sluttrinnet, skaler det etter ønsket passbånd gain.
For hvis dere husker fra forrige kaskadekobla forrige uke, så hadde vi et serie med oppan på etter hverandre. Til slutt så lå det en vanlig inverterende forsterkekobling. Sånn. Og hvis vi ønsker passbone gain på for eksempel 100, så må den for eksempel være 100 kilo ohm, og den være 1 kilo ohm. Så det er jo de to siste der som vi bruker for å løfte selve gainen. Alle disse andre ordensfilterne, det er jo egentlig, hvis du ser her, så er det egentlig spenningsfølgere. De har jo ingenting i tilbakekobling, de har jo ikke en komponent i tilbakekoblinga, så passbond gain til de her vil være 1 på begge to. Det er passbond gain for de to. Så det var de fem trinnene vi skal gå igjennom for et design, og neste film skal vi bruke de fem trinnene i et praktisk eksempel.